Velkommen til Bitcoin-forelesing 24. september. I dag blir det bare nettversjon, altså bare videoforelesing, ikke fysisk forelesing. Fordi de studentene som vanligvis møter i Sogndal, de har et kolliderende fag i dag. Jeg håper og tror det er bare i dag. Hvis ikke så må vi flytte litt på timeplanen. Men jeg regner med at fra neste uke så er vi tilbake i vanlig gjenge. Med fysisk forelesing og samtidig videoopptak. Og forhåpentligvis med fungerende teknologi. I dag skal vi starte der vi slapp sist. Men vi skal også ta opp at litt av det som var tema forrige gang, og det var jo bitcoins tilblivelse, starten på bitcoin, grunnen til bakgrunnen for systemet. Og vi begynte å se på det viktige bitcoin-dokumentet, bitcoin white paper, så det heter. Og vi kom vel så langt så at vi så litt på transaksjoner, og det skal vi fortsette med etter å ha repetert starten. Jeg stenger videoen og skjermbildet og meg selv, det er ikke så interessant, og så ser vi heller på PowerPoint og diskuterer utifra der. Som sagt, sist så gikk vi gjennom bakgrunnen for bitcoin og bitcoin-dokumentet. Ja, bakgrunnen for bitcoin. Vi var inne på at selv om bitcoin kom inn fra sidelinjen uten tilsynelatende uten noe forankring, eller i hvert fall uten noe prosjektplan som var kjent, så bygde arbeidet på flere tiårs forskning. Forskning innenfor, særlig innenfor kryptografi, men også andre områder. Og bitcoin representerte gjennombruddet for det som kan kalles altså det å hindre dobbeltbruk, kopiering, double spending, som det heter på engelsk, og hindre det i et distribuert system, det vil si et system uten en sentral ja, en sentral instans, enten det nå er i form av en sentral server, men altså uten en sentral tredje person, et mellomledd. Det ble lansert i kjølvannet av finanskrisen, og vi så jo også på blant annet teksten, meldingen som var kodet inn i den første bitcoin-blokken, såkalt Genesis-blokk. Den refererte jo til en titel i The Times om at finansministeren da i England var på nippet til å måtte gjennomføre en ny redningsaksjon for bankene. De har jo alt vært gjennom den første redningsaksjonen, bailout, så det heter på engelsk. Og det var uklart om det var nok. Og i de 10-11 år som har gått nå siden finanskrisen, så har det jo hele tiden vært et spørsmål om ja, når er dette nok, og når kommer neste krise. Fordi selv om det på sett og vis har vært oppgangstid etter finanskrisen, i hvert fall etter de par første årene. Det første året var det vel det som var kallet resesjon, altså at det var ikke økonomisk vekst, men økonomisk fall i mange land, for det så tok seg opp at det. Men det ligger noen mørke skyer over finans, oppe i finanshimmelen, og det er
Pga. de tiltakene som ble gjort etter finanskrisen. Og det kan kort summeres opp med tørking og utdeling og enormt mye penger. Og spørsmålet er hva vil det resultere i? Og etter finanskrisen så har vi sett fallende rente, til og med negative rente, noe som økonomer vel ikke har. Det står ikke noen lærebøker hvordan negative renter vil fungere, og hvordan en slik økonomi vil fungere. Så dette er nytt for mange. Nytt og grunnskremmende. For de som låner penger til alt og hit, så er det jo i utgangspunktet fordel med lav rente. Men det er et stort men. De lave rentene representerer en grunnleggende usikkerhet og en grunnleggende tro på at det ikke blir større vekst i økonomien framover. Så egentlig er lave renter et dårlig økonomisk tegn. Vi kommer nok tilbake til dette når vi går inn på den mer økonomiske siden ved bitcoin og kryptovaluta, etter at vi har gjort oss ferdig med bitcoin-dokumentet. Bitcoin-dokumentet, altså white paper, snakker ikke så mye om tillitskrise som finanskrisen førte til, og i tillitskrisen som ikke gjenoppretta. Det er viktig å understreke det. Selv nå 11 år etterpå, så vil jeg påstå at det er en djup mistillit til finansverdenen. Mer i andre land enn i Norge. For Norge har tross alt kommet ganske greit ut av finanskrisen. Ble ikke det store problemet i. Og det er jo fordi vi har en økonomi som er på mange måter i utakt med økonomier rundt oss. Vi er sterkt oljeavhengige, eksportrettede. Og det som er bra for oss, er stort sett ikke bra for andre land, naboland og andre. At det vil si høy oljepris, det betyr dårlig tid for andre, men god tid for Norge og omvendt. Slik at vi er på en måte mot sykliske. Satoshi Nakamoto, som da forfatter pseudonymet, skrev ikke noe om at bitcoin skulle være et alternativ for de fattige i verden. For de som ikke har tilgang til finansielle tjenester, banktjenester, bankkonto, og heller ikke vil få det, i hvert fall i overskuelig framtid. Dette er noe som kommer senere, og det er klart at om det har vært i grunnleggeren sine tanker, det vet vi ikke noe om. Så det blir jo bare spekulasjon. Men samtidig så er bitcoin som system er jo såpass generelt at det kan jo brukes til ganske mye. Men ingen tvil om at så alternativ til dagens finanssystem, så kan det ha stor betydning globalt for de som har problemer med å delta i den globale handelen. Det kan ha, det har ikke hatt det så langt, men det kan ha betydning. Vi vet ikke noe om utviklingen. Så langt så kan vi peke på to klare bruksområder for bitcoin. Det ene er pengeoverføringer, altså verdioverføringer over landegrenser. Der er jo bitcoin, og for så vidt andre kryptovaluta, men bitcoin er jo da suverent mest brukte, det største, det mest likvide. Så det er ingen grunn til å ikke konsentrere seg om bitcoin. Og der har bitcoin kjempestore fordeler sammenlignet med dagens finanssystem. Å overføre penger fra et land til et annet er utrolig tungvint og kronglete, og det er kjempedyrt. Så her er et opplagt bruksområde. Så der bitcoin har vært brukt, blir brukt. At ikke det er mer brukt, er nok ulike grunner til, men det er klart at bitcoin kan ikke leve isolert fra resten av finansverdenen. Og det er jo da grensesnitt imot eksisterende finanssystem som er flaskehalsen, og det sier at ikke det er enda mer brukt.
Det andre bruksområdet er jo som verdioppbevaring. Kaller gjerne spekulasjon, men en spekulasjon er et negativt lada ord. Det er kanskje bedre å bruke verdioppbevaring. Altså, sparing på bankkonto er da spekulasjon. Altså, det er verdioppbevaring da òg. De fleste er vel interessert i å beholde verdiene de har, i hvert fall, og helst få det til å øke i verdi. I hvert fall ikke få det til å gå ned. Og tilbake til negativ rente. I en situasjon med negativ rente, så er det klart da er det vanskelig å få avkastning på verdiene en sitter med. Du får det iallfall ikke i banken, for da vil du fort opplever at den effektive renta blir negativ etter at gebyr og forskjellige ting er trukket ifra, selv om den i utgangspunktet så vidt er over null. Så bitcoin som verdioppbevaring er en viktig ting, og her blir jo bitcoin omtalt som det digitale gullet. Det har mange likheter med gull, selv om det er et immaterielt objekt. Det er kun abstrakt, det er kun kode. Men det er beviselig avgrensa i mengde. Det blir aldri mer enn 21 millioner bitcoin. Og vi vet jo at det blir en god del mindre pga. bitcoin som er tapt, og som aldri vil kunne finnes igjen. Og det har mange fordeler framfor gull. Andre likhet med gull er jo at det er ingen sentral utsteder eller noen som det er ingen sentralbank som lager bitcoin. Det er heller ingen sentral instans som lager gull. Gull er opp til hvem som helst å grave fram. Men det er klart at nå er det store selskap som kontrollerer, altså har mesteparten av gullomsetningen. Men likevel, det er ingen land, ingen myndigheter som har kontroll over gull, og som bestemmer gullprisen f.eks., eller som bestemmer hvor mye gull som skal utvinnes. Det er helt markedsbasert. Kun markedet som styrer gull. Og det samme i tilfelle med bitcoin. Så begynte vi med bitcoin-dokumentet og gikk grundig gjennom nesten ord for ord. Vi tok iallfall tittel og sammendrag grundig. Og ut fra tittelen så må vi jo fastslå at bitcoin er digitale kontanter. Og målet i første setning det er å kunne overføre penger og verdier uten å bruke noe middelledd. Da står vi gjøre at digitale signaturer er en viktig del av løsningen, men det alene er ikke tilstrekkelig for å hindre denne dobbeltbruken, double spending. Det som hindrer dobbeltbruk og kopiering av en bitcoin til flere bitcoin, det er en kombinasjon av det som blir kalt node-til-node-nettverk, altså peer-to-peer-nettverk, sammen med et krav om arbeidsinnsats. Det som heter proof of work. Det er det som er nøkkelen til at bitcoin har klart å unngå gjenbruk, kopiering, dobbeltbruk, uten å måtte bruke en sentral godkjenningsinstans. Og arbeidsinnsatsen den er jo i form av å utføre noen regnestykker. Dette skal vi jo gå grundig inn på senere. Og dette her ligger jo mye av utfordringen med å forstå bitcoin, er jo å forstå hvordan denne her metoden, arbeidsinnsats, proof of work, henger sammen med resten av systemet. Så fort når de skjønner det, så er det på en måte, da faller bitene på plass, og da skjønner de på en måte alt. Og forhåpentligvis er det ikke så lenge de. Så ble det også sagt at i og med at du får ofte forgreininger i blokktida, enten tilfeldige forgreininger, altså som ikke er tilsikta, det sier du innimellom, eller planlagte forgreininger, at det er viktig å vite at det er den lengste kida, definert som den som har mest samla reknekraft bak seg. Altså reknekraft da, tilbake til proof of work,
til den typen regnekraft og arbeid. Det er lengst ikke gjort alltid er den rette. Så hvis du har vært ute av bitcoin-systemet en stund, og så kommer du inn på et senere tidspunkt, så må du alltid, så må programmet da alltid sjekke at det er den lengste kjeden som blir fulgt. Og så til slutt i sammendraget, så står det noe om viktigheten av en enkel struktur for å få et minimalt vedlikehold. I og med at det ikke er noen sentrale instanser, det er likeverdige brukere, eller likeverdige maskiner, eller noder. Så det er ingen som har ansvar for å vedlikeholde systemet. Nå er det jo faktisk personer som jobber med vedlikehold av koden da, på heltid. Vi skal komme tilbake til det. Men systemet ellers må kunne fungere med et minimalt vedlikehold. Brukere har forstått så de som da kjører den fullstendige programvaren, en full node, at det er en bitcoin-bruker. Og de kan komme og gå, så de vil uten at systemet blir forstyrret av den grunnen. De kan koble seg på, koble seg av, de kan laste ned programvaren, starte opp, de kan slette programvaren, slutte å kjøre bitcoin-programmet, uten at det da har betydning for systemet som helhet. Systemet som helhet slutter og går, uansett om det er 10.000 brukere, eller altså fullnode brukere, eller 5.000. Til og med 9-1, men når det er sagt, kommer vi ned på få brukere, så har vi alvorlige problemer av en annen art, og det gjør denne desentralitetsspørsmålet. Det er en fordel at så mange som mulig kjører bitcoin-programmet. Og at vi får da spredd rundt hele jorda, rett og slett. Fordi det har med sensur og hvor enkelt eller vanskelig det er å stoppe bitcoins og systemet. Hvis bitcoin så da går på tusenvis av maskiner rundt om i verden, så er det klart at det er vanskelig, for ikke å si umulig, å stenge ned selve systemet. Du kan selvsagt, altså styresmakter og stort sett, kan gjøre det vanskelig igjen med å angripe det punktet der bitcoin, kryptovalutaen, må koble seg mot det ordinære finanssystemet. Det er jo de punktene som er gjenstand for regulering. Det er de som blir... Det er da det kan bli vanskelig å bruke bitcoin, men selve bitcoin-systemet isolert sett er vanskelig, jeg vil si umulig å stoppe. En repetisjon av dette node-til-node-nettverket. Vi har først den vanlige arkitekturen med en server i midten, typisk web-arkitektur, klient-tjener heter det på dataspråket. Og når vi tar vekk tjeneren i midten, så blir ansvaret overført til alle brukerne, alle nordene, alle må da ta ansvaret, alle i bitcoin-systemet, så kjører alle sammen den samme programvaren. Og kopierer alt, alt foregår på alle, jo alle. Bitcoin-dokumentet har 12 kapittel som vi var inne på sist, og vi kom vel til kapittel 2 med transaksjoner, og vi skal se videre på da. Først også en repetisjon av definisjonen av en elektronisk mynt, slik det er gjort i bitcoin-dokumentet. Og en elektronisk mynt, altså om du vil en bitcoin, det er en kjede av digitale signaturer, a chain of digital signatures. Den definisjonen er viktig, fordi den sier og noe om den prosessen, den transaksjonsorienterte systemet som bitcoin er. Det er jo for så vidt tilliks med andre betalings, andre økonomiske system. Men definisjonen av en elektronisk mynt er altså en kjede av digitale signaturer. Så lite presist er det, og så lite håndfast må vi jo si da.
Og bitcoin er på en måte en sirkulær sak. Han går i en runddans fra eier til eier. Eventuelt blir han sittende i ro med den eieren som har bestemt seg for å sitte på bitcoin og ikke gjøre noe mer av første. Men iallfall når bitcoin, det er bitcoin som da skifter hender, for å si det slik. Det skjer jo da gjennom den kjeden av digitale signaturer. Og husk også at bitcoin, altså de digitale signaturene, de eksisterer kun på blokkjeden. Så da eksisterer på alle PC-er som kjører bitcoin-programvaren. Kun der. Vi opererer med bitcoin-lommebøker, og det er litt misvisende fordi det er ingen bitcoin i den lommeboka. Det er kun nøkler for å administrere bitcoin. Egentlig er det da nøkler for å administrere da de digitale signaturene. Og så har det også vært påpekt i dokumentet. Dette løser likevel ikke problemet med double spending. Vi gikk gjennom den figuren som også er i dokumentet, så da viser jeg IKEA og transaksjoner. Og her føler vi for så vidt en, la oss si, vi føler en bitcoin for å gjøre enkelt. Da. Så føler vi en bitcoin her fra eier 0. Som vi ikke ser her, det er den pilen som kommer inn fra venstre. Og overføring av en bitcoin skjer ved at en hash av forrige transaksjon pluss neste eiers offentlige nøkkel. Det er da som da går inn i neste transaksjon. Og hvis vi ser på eier 1, som da har fått overført sin bitcoin, eier 1 skal overføre bitcoin til eier 2, eller til neste eier, som da er eier 2. Da eier 1 da må gjøre, er at han må ta den bitcoin som han fikk fra eier 0, vise at han er den rettmessige eieren, og da viser han med sin egen signatur, og det vil si, de som da skal sjekke dette, de sjekker om eierens offentlige nøkkel stemmer med den signaturen han har sendt. Og signaturen er jo laget med eierens private nøkkel. På den måten kan nettverket sjekke at eier 1 er den rettmessige eier og den bitcoin som kom fra eier 0. Og eier 1, han lager for så vidt en melding, altså transaksjonen, det er jo, han tar så input da han fikk fra eier 0, og så spesifiserer han at det er den som kan bevise at de har en privat nøkkel som passer til den offentlige nøkkelen som er oppgitt som eier 2 sin, den er den rettmessige nye eieren. Og den offentlige nøkkelen til neste eier, den blir jo da bunta sammen, om vi vil, med innholdet i forrige transaksjon, og dette blir så hasha, altså vi skal også komme inn på hva er en hash-funksjon i kryptografisk forstand. Men slik går nå dagene, som det heter. Slik går jo bitcoin fra eier til eier, altså IKEA og digitale signaturer. Så når vi snakker om blokkjede, er jo et sentralt begrep i bitcoin-verden. På mange måter så kunne jo systemet like godt vært kalt i transaksjonskjede. Transaksjonene danner også IKEA ifra
Første gang bitcoin, den spesifikke bitcoin, kom til verden. Og da gjorde han det i form av en såkalt belønning. Og da er vi tilbake til denne proof of work, arbeidsinnsatsen. Den som løser et matematisk problem, oppgave, først får utdelt i øyeblikket 12,5 nye bitcoin. Så slik kommer bitcoin til verden. Og fra den altså fra den genereringen av nye bitcoin, så danner da de enkelte bitcoin IKEA til neste eier, videre til ny eier, igjen ny eier og slik. Og de etterlater seg òg et spor, så du kan jo spore den enkelte bitcoin helt tilbake til den blokken der han kom inn sin del av en belønning. Og det betyr jo en god del, fordi mange tror jo at bitcoin er anonymt. Det blir jo brukt av kriminelle. Det er jo, hører jo dette fra de som er skeptiske til bitcoin og kryptovaluta. Men bitcoin er ikke anonymt. Identiteten til eier 1, eier 2, eier 3 i dette eksempelet kjenner vi ikke. Vi kjenner den offentlige nøkkelen deres, men det sier jo ingenting om hvem som eier den private nøkkelen. Derimot så vil det alltid være en IP-adresse forbundet med transaksjonene, sant? Du kan vanskelig skjule IP-adresser av dette her. Dette foregår jo på internett, og det foregår jo, kan du si, med internett sine overføringsprotokoller. Og der er jo TCP/IP helt grunnleggende. Så det vil jo være IP-adresser som til slutt kan spores tilbake til bitcoin-transaksjonene. Og klarer du å etablere en sammenheng mellom IP-adresser, eieren av IP-adresser og bitcoin-transaksjonen, så har du i grunnen hele historikken. Da kan du finne ut utrolig mye. Så dette er et kraftig verktøy. Blokkjeden er jo da et kraftig verktøy for etterforskere og skattemyndigheter. Så det er ingen grunn til å tro at du kan operere anonymt og f.eks. unnlate å oppgi at du har brukt valuta i skattemeldingen. Du kan jo prøve sikkert, men det vil være dumt. Fordi skattemyndighetene, sikkert både her i landet og i mange andre land, de har avanserte analysesystem som nettopp bruker blokkjeden og analyserer den og prøver å finne ut og finne koblinger mellom bitcoin-transaksjoner og faktiske personer. Så det var en liten advarsel. Her er et bilde av vi har tatt med oss deler av transaksjonen som vi så på nå i forrige lysark. Og så tar vi den med oss inn i en blokk. Den grønne firkanten her er i blokk. Og en blokk er jo da en samling av transaksjoner. Så den overføringen som vi nettopp gikk gjennom, altså eier 1 som overfører sin bitcoin til eier 2. Den spesifikke transaksjonen, den blir samla i ei blokk sammen med mange andre transaksjoner. Kanskje et par tusen. Det kan være fra null til kanskje opp mot 3000 transaksjoner. Alt etter størrelsen på transaksjonene. Og størrelse mener jeg ikke hvor mange bitcoin eller hvor mange satoshis som er i transaksjonen. Det har ingenting med størrelse å gjøre her. Her er størrelse i byte, altså lagringsplass. Det er jo hvor mange byte dette utgjør, som totalt bestemmer hvor mange transaksjoner det er plass til i ei blokk. Og i ei bitcoin-blokk ble sett på et visst tidspunkt ble sett en begrensning på 1 megabyte. I bitcoin-blokk kunne ikke inneholde mer enn 1 megabyte.
størrelse. Altså transaksjoner som da fulgte opp til slutt ble 1 megabyte. I forbindelse med en oppgradering høsten 2017, for 2 år siden ca., så ble dette gjort om. Slik at nå er det ikke i hard grense på én. Altså, formelt sett består den 1 megabyte-grensa, men det ble gjort fikk smart Det ble gjort en smart endring som gjorde at nå blir den grensa regna ut på en litt annen måte. Og i praksis betyr det at du kan få plass til egentlig mer enn 2 megabyte i ei blokk. Fordi størrelsen blir regna ut på en litt annen måte. Og en del signaturer som ikke er nødvendige for historikken, de blir fjerna fra transaksjonen etter at de er validerte. Og dermed så sparer en en god del plass, og får plass til flere transaksjoner. Så, men det er en endelig størrelse på blokken. Og det vil si at det er plass til rundt fra 0 til ca. 3000 da, i ei blokk. Og disse blokkene blir pakka sammen. Og de blir kobla sammen i bitcoin i gjennomsnitt hvert 10. minutt. Så hvis vi ser på da i helt tilbake til startblokk i Genesis blokk. Jeg tror ikke det kunne vært midt i blokkida og dette her, da. Men så har du i blokk, så blir det regna ut en hash-verdi av den blokka. Og det er det som er symbolisert med et fingeravtrykk her. Fingeravtrykk gir et godt bilde på hva en hash-verdi er. Hash-verdien av den blokka blir overført til neste blokk. Der har òg blitt tatt en hash-verdi. Og da ser vi at hash-verdien fra forrige blokk blir en del av den nye hash-verdien. Og dette da pågår i det uendelige, for så vidt. Hvert 10. minutt skjer dette. Ny blokk som inneholder hashen og forrige blokk. Og dette er måten blokket blir lenka sammen. Det blir kalla hash-linking. Når blokken blir lenka sammen ved hjelp av den hash-verdien. Hash-verdien er for så vidt òg en peker tilbake til forrige blokk. Så når en skal analysere i blokkida, så må en starte bakenfra. Og så traversere, som det heter. Altså følge blokken ved hjelp av hash-lenken. Eventuelt helt tilbake til startblokken. Men du går alltid baklengs i slik. Denne type kjeder. Ja, dette fortsetter i det uendelige i gjennomsnitt hvert 10. minutt. Og dette er da blokkjeder. Så da er en samling av transaksjoner. Og som vi så tidligere, transaksjonene lager òg i kjeder. Så ikke synlig her, da, men som vi så i det første bildet. Så her er det egentlig dobbel kjede. Transaksjonskjeder. Så er den enkelte bitcoin sin vandring gjennom systemet og blokkjeda. For det er samling med transaksjoner som blir bunta sammen og lenka sammen i blokket. På denne måten, både i transaksjonskjeda og i blokkjeda. Og transaksjonene ligger jo inne i blokkene, men de kan følges for så vidt isolert sett. Du kan òg traversere, som det heter. Altså følge transaksjonskjeda på samme måte som blokkjeda. Så følger du da en transaksjons-ID, som er en hash. Transaksjonene er lenka sammen med hash-verdier, de òg. Og du kan følge da bitcoin fra dagens eier helt tilbake til den blokka der den ble generert. Denne doble lenkingen er viktig å forstå. Og hvordan transaksjoner og blokker henger sammen. Blokker samler da mange transaksjoner. Og blokker blir kjeda sammen i blokkjeda.
Transaksjonene danner òg kjeder for seg sjøl, sjøl om de da ligger inne i transaksjonene. Håper dette er til å forstå. Skal kikke bare så vidt på hvordan ser dette ut i bitcoin-systemet. Hvis vi går ned på hvordan det ser ut i mer eller mindre så kode. Da. Dette er da en bitcoin-transaksjon. Eksempel på en bitcoin-transaksjon. Men vi skal ikke gå helt ned i detaljene. Men vi skal se litt på hvordan en bitcoin-transaksjon er oppbygd. Vi kan se på en bitcoin-transaksjon som en melding. En melding som har noen verdier. Og først av alt, helt oppe, der det står Bitcoin Transaction Example, så står det TXID. Altså TX er en forkortelse for transaksjon. Og TXID er jo da transaksjons-ID. Og som jeg sa nettopp, transaksjons-ID-en er jo en hash. Og forrige transaksjon pluss offentlig nøkkel til neste eier. Men transaksjons-ID-en er jo da også det som gjør at vi kan følge transaksjonskjeden tilbake i tid. Hvis vi da går videre og ser på innholdet i en transaksjon, så finner vi igjen da transaksjons-ID-en, så da er hash og forrige transaksjon, det er for så vidt, det er da pekeren til forrige transaksjon. For en bitcoin-betaling, en bitcoin-overføring, er alltid, det er alltid utgangspunkt i en inngående, altså en tidligere transaksjon. Og hash-verdien her, den peker jo da på den transaksjonen som blir brukt som input i den nye transaksjonen. Etter hash-verdien, hash-pekeren om vi vil, som er markert med gult, så kommer det noen verdier. Først en som heter VER, V-E-R, med verdien 1, og det er altså transaksjonsformatversjon. Den har vel styr på 1 hele tiden, den tror han står på 1 fortsatt, han er ikke brukt i noe spesielt. Så kommer det noe som heter INCOUNTER, det står VIN-SZ. Og det angir hvor mange input, altså hvor mange input-transaksjoner går inn i denne transaksjonen. Her er det snakk om én. Det er kun én transaksjon som er input her. Hvor mange, og så neste verdi, vi out. Hvor mange outputs, hvor mange utgangsutput, hva er norsk ord for det da? Vi får bruke output. Hvor mange output-transaksjoner blir det her? Og her ser vi at det er 2. Så kommer en verdi som heter lock time, som vi ikke skal bry oss om akkurat nå. Og så kommer size, altså størrelse. Hvor stor er denne transaksjonen? Da er vi inne på det som vi snakket om, med den grensen på i utgangspunktet 1 megabyte per blokk. Denne transaksjonen har en verdi, har en størrelse på 2,26. Og hvis vi kunne jo ha regnet på hvis grensen nå var 1 megabyte, og for enkelt jeg skulle si med at 1 megabyte er 1,024,000. Altså 1.024.000 byte. Og så hvis vi deler det på 266 byte, så får vi at teoretisk sett skulle det være plass til 3849 transaksjoner av den størrelsen. Dette er jo litt røff kalkulering da, men de skjønner jo da prinsippet. I blokk kan følges opp da, helt til du når den grensen. Så da heller ikke er akkurat 1 megabyte, men faktisk over 2. Ja. Og så inneholder jo blokket litt annen informasjon også, slik at det blir
ikke helt rett, da. Men prinsippet er viktig der. Størrelsen i byte på transaksjonen, og det som er voldsomt viktig her, det jo du må som regel betale gebyr for å få en miner, altså en såkalt graver, de skal utføre proof of work, for å få deg til å plukke opp transaksjonen din, så må du gi dem noe. Du må betale dem. At du kan jo, hvis du en gjerrignark, så kan du sette gebyret til null. Men da kan det jo godt hende at du blir sittende der og venter, for hvem har lyst til å jobbe gratis? Nå jobber de jo ikke helt gratis, de får jo eventuelt 12,5 nye bitcoin da, men de tjener ingenting på å ta med din transaksjon. De får ikke mer for da, det er så da driver gravarbeidet. Så det kan de godt bare overse. Kanskje jeg selv blir litt provokert av noen som er så knipende. Du må stort sett inkludere litt gebyr. Og gebyret er knytt til størrelsen på transaksjonen. Hvis mange satoshi per byte, det er slik lommebøkene rekner ut gebyret. Så størrelsen her er viktig minst av to grunner. Det ene er hvor mange transaksjoner er plass til i blokk. Det andre er størrelsen på transaksjonen, og størrelsen i byte, vil jeg merke, bestemmer størrelsen på gebyret du må betale. Så kommer det da en del her. Og nå sa jeg vel faktisk litt feil, fordi hash-verdien her i guld refererer vel da til hash-verdien av denne transaksjonen. For nå kommer vi til inndelen, og det er da den tidligere output. Så da har jeg en hash-verdi, og det er da hash-verdien, det er da lenket til den utverdien som nå blir brukt som innverdi i denne transaksjonen. Så kommer det et endelig null, det betyr vel K for en av de betalingene som skal brukes her. Det kommer inn et felt som heter skript SIG, som ikke skal se det av signaturen. Så for å bekrefte at den som sender det her var den rettmessige eieren. Og så kommer en utdel, og der står da verdien på. Vi så jo i starten på transaksjonen så vi at det var en input og det var to output. Og de to output-transaksjonene, de må da oppgjøre størrelse på, vi vet ikke størrelsen på inn, den er jo gjemt i forrige transaksjon, vi vet ikke hvor mange bitcoin her som er innverdi. Men med å legge sammen utverdien, så kan vi i hvert fall fikk noenlunde fastslå størrelsen på innverdien også. Dette er oppgitt i Satoshi, så den verdien her som står under value, og den er da er vel 5 er det 5 bitcoin teller jeg her 0, 0. Jeg er litt usikker nå. Ja, jeg tror det blir 5,93 bitcoin. Så da er utverdi her, og den andre utverdien ser ut til å være 1678 bitcoin. Det er jo så mye da, det er et gammelt eksempel. Det ser ut som denne samlet sett så har denne transaksjonen en verdi på 1678 pluss nesten 6 bitcoin, altså 1684 bitcoin, cirka. Når vi ikke kan fastslå nøyaktig størrelsen på innbeløpet her, så er det fordi at
i bitcoin så blir gebyret ikke oppgitt. Det er definert som innverdi minus utverdi. Vi var inne på en tidligere forelesning at det her er det muligheter for å brenne seg skikkelig. Hvis du, og da hvis du lager, hvis du koder en bitcoin-transaksjon mer eller mindre for hånd, altså gjør noe så vi programmerer direkte mot blockchain, det de færreste gjør det, men det kan du an gjøre det, så kan du gjøre store feil her, fordi hvis du glemmer at gebyret er lik inn minus ut, hvis du ikke da spesifiserer, la oss si at du har i dette tilfellet da, så kan det hende at den største verdien her, ja, uansett om det er feil. La oss ta et litt mer realistisk eksempel. Du har en bitcoin, så du skal betale en person 0,5 bitcoin. Og per i dag så er jo da 45 000 kroner, ganske mye. En bitcoin er underkant av 90 000 i øyeblikket. Du tar en bitcoin som inngangsverdi, input, og så blir output 0,5 bitcoin til den du skal betale en halv bitcoin. Hvis du ikke spesifiserer en output-verdi til deg selv, altså vekslepenger, så gir du faktisk fra deg en halv bitcoin til graveren. Fordi differensen, gebyret blir reknet, altså differensen mellom inn og ut. Hvis du bare spesifiserer betalingen til den andre personen på 0,5 bitcoin, så blir gebyret 1 minus 0,5, eller 0,5. Så voldsomt viktig her er at du passer på å gi deg selv tilbake vekslepengeren. Minus da det gebyret du bestemmer deg for å bruke. Nå blir jo dette håndtert av lommebøker. Det skal jo holde styr på det der, og i det er ulike måter de gjør det på, og det er ulike måter og ulike grader av kontroll du kan ha selv. Men vanligvis får du valget mellom tre satser, altså høy sats, middelsats, lav sats på gebyr. Og da rekner lommebok i programmet, altså appen, rekner selv ut størrelsen på det. Noen lommebøker leter deg sette det der, sette gebyret selv, enten null eller, ja. Og størrelsen på gebyret, det har jo betydning for hvor fort vil du at transaksjonen skal gå, hvor fort vil du at transaksjonen skal bli plukket opp. Hvis du ser til et høyt gebyr, så er du ganske sikker på at graveren vil prioritere den transaksjonen. De vil ta, selvsagt, teke de transaksjonene med høyt gebyr først, og de med minst gebyr til slutt, og det kan bli liggende i stund. Så hvis det er viktig for deg at betalingen går fort, så setter du et høyt gebyr. Hvis det ikke er viktig, la oss si at du i noen tilfeller kanskje bare overfører bitcoin fra en lommebok du kontrollerer til en annen lommebok som du selv også kontrollerer. Du må likevel gjøre det med en bitcoin-transaksjon på blockchain. Så kan du sette en lav et lokkebyr, for da betyr det ikke noe for deg om dette teket. Om det skulle ta en dag, spiller en liten rolle. Så, så størrelsen på gebyret er hvor mye haster det for deg. Da var det også innmaten i en bitcoin-transaksjon. Så vi ser det er en del ting her som kan virke ganske uforståelig, men det ting vi skal vi lade ligge. Det viktige her er transaksjoner er lenka, og det er lenka tilbake til forrige transaksjon. En bitcoin-transaksjon tar alltid utgangspunkt i output fra en tidligere transaksjon. Det er her denne kjeden med digitale signaturer kommer inn. Alltid output fra en tidligere transaksjon, så blir input til neste transaksjon. Dette er viktig å få med.
Og òg at du må passe på å spesifisere vekslepenger. Altså, lommeboken din må holde styr på vekslepenger, slik at du ikke plutselig gir vekk store summer til graverne. Det var transaksjoner. Og så skal vi gå litt videre i dokumentet. Vi skal se på tidsstempling. Vi skal ikke forlate transaksjoner helt, men vi skal la det hvile og søke litt. Og vi skal komme tilbake til det. Vi skal se litt på en blokk. Et program som da studerer, der vi kan studere blokkida. Altså en såkalt Block Explorer. Vi skal se litt på det antageligvis neste gang. Men for nå så leter vi transaksjoner og for så vidt blokket hviler litt. Blokket kommer vi også tilbake til når vi skal se på Proof of Work-dealen her. Men først, tidsstempling. Det er en viktig del av Bitcoin-systemet og så vidt alle kryptovalutasystemet. Det er avgjørende at vi klarer å sortere transaksjoner i rett rekkefølge. De har jo sett at det er kia, og transaksjonene er kia, sant? Input fra en transaksjon blir da output, eller omvendt output fra en tidligere transaksjon er input i neste transaksjon. Det er jo da viktig at disse transaksjonene kommer i rett rekkefølge, ellers blir det jo bare rot i systemet. Kommer plutselig en den transaksjonen der du betaler neste mann, at den kommer før du har fått inn bitcoin selv, det går jo ikke. Så det er nødt å komme i rett rekkefølge her. Og her er det ingen og alle for så vidt som holder styr på å sortere transaksjonen. Programmet må, systemet må håndtere dette. Og derfor er en tidsstempling viktig. Det som gjør at vi kan unngå denne her kopieringen av double spending, er jo at alle må vite om alle transaksjoner. Vi kan tenke oss her et forsøk på på å lure systemet, og jeg skal ta og finne et eksempel på en slik forsøk på svindel. Stoppa programmet litt i gang til jeg får stoppa opptaket til jeg får funnet fram den. Sette i gang. Da skal vi se litt på denne mulige svindelen vil angripe, så kanskje hvis ikke vi passer på å ordne transaksjoner i rett rekkefølge. Her er et eksempel på Alice og Bob. Alice skal betale Bob 5 bitcoin. Hun har kjøpt et eller annet på Bob. Og overføre 5 bitcoin til han. Illustrasjonen her viser at hun tjekker de 5 bitcoinene fra 2 tidligere innbetalinger til hun. En transaksjon på 2 bitcoin fra Fred. Og en transaksjon på 3 bitcoin fra Charles. Tilsammen blir det 5 bitcoin. Og hun kan bruke begge disse to for input til transaksjonen til Bob. Så hun overfører da 5 bitcoin til Bob. Og Bob han sender da varer til Alice. Men hvis Bob forstår bitcoin og forstår risikoen her, så venter han litt med å sende denne her dingsen til Alice.
Fordi Alice, hun er jo lure. Hun lager òg en transaksjon med de samme 5 bitcoinene og sender til seg sjøl. Og sender den ut på bitcoin-nettverket. Viktig her. Begge de to transaksjonene er gyldige. Alice kan godt overføre dette til seg selv, f.eks. til en annen lommebok som vi var så òg kontrollerer, som vi var inne på. Ingenting i veien for det. Slik at det er viktig å forstå her at begge disse to transaksjonene er gyldige. Og hvorfor en kommer da først? Disse blir jo spredde rundt om i bitcoin-nettverket. Tar ulike ruter. Som vi ser her, noen får kanskje transaksjonen til Bob først. Andre får kanskje den andre transaksjonen, der Alice gir de samme bitcoin tilbake til seg sjøl. Kanskje de får den først. Uansett så er begge to gyldige, så her er det snakk om og da forsøket er til Alice er på dobbelt bruk. Det er jo det hun prøver på. Det må systemet hindre. Til slutt så blir en av disse transaksjonene, vi vet ikke hvorfor en, men en av de blir plukka opp av en graver. Og som sagt, begge er gyldige. Kanskje blir Alice sin transaksjon der hun gir seg sjøl, de samme bitcoinen som hun påstår hun har gitt Bob, kanskje blir den plukka opp først. Og hvis det er tilfellet, den blir putta inn i ei blokk, så vil transaksjonen til Bob bli ugyldig. Altså begge disse transaksjonene kan ikke få plass i ei blokk. For begge prøver å bruke de samme bitcoinene. En av dem må vike. Og hvis Alice sin transaksjon er den som først rekker fram til graveraden, som først blir plukka opp, så må Bob sin transaksjon erklæres som ugyldig. Og hvis han da har sendt bakken, så har han trøbbel. Så har han sendt ifra seg noe uten at han får betaling. Det hjelper ikke at kanskje Alice viste han i skjermbildet viser at hun har sendt han 5 bitcoin. Men det er ikke Det gjelder ikke før transaksjonen har havna i ei blokk, har havna på blokkida. Og helst skal det komme noen nye blokker på den, eller etter den blokka, for at Bob skal kjenne seg trygge. Så hvis Bob har lært bitcoin-leksa si, så venter han til han ser at transaksjonen til han har kommet inn på blokkida. Men i og med at det er 5 bitcoin her, og i dag er det ganske stor summe, så nøyer han seg ikke med å konstatere at transaksjonen har kommet på blokkida. Han venter ytterligere en time, for da har det kommet 5-6 nye blokker. Og da er det i praksis umulig å gjøre om den transaksjonen. For alle som skal selge, alle som skal motta bitcoin, i hvert fall av en viss størrelse, de må forsikre seg om at hvis de da gir vare eller tjeneste i bytte med den bitcoin, så må de forsikre seg om at én transaksjon kommer inn på blokkida, i ei blokk på blokkida. To, det må gå en viss tid for at du kan være 100% sikker på at dette ikke blir gjort om. Her har jo størrelsen på transaksjonen har jo stor betydning her. Hvis dette er småsummer, ja, la oss si at du kjøper en kaffe eller en halv liter eller hva det nå måtte være,
så bryr du deg ikke så mye om ja, du kan tåle å tape 30-40-30-50 til og med 100 kroner uten at du blir dumt, men ikke så mye. Ja. Men hvis dette er snakk om store summer, så må en ta forholdsreglene. Og dette viser da òg hvor viktig det er å ordne transaksjonene. Hva som kommer først, hva som kommer etterpå. Og det viser òg at jeg fikk forsøk på dobbeltbruk. Vi kan ikke si at den ene er bare med å se på transaksjonene, kan vi ikke si at den ene er feilaktig og den andre er rett. Begge er gyldige. Du følger bitcoin-reglene, hvordan transaksjoner skal formes. Så begge kan være gyldige, men bare én av dem kan prosesseres. Bare én av dem kan havne på blokkjeden, for du kan ikke bruke samme bitcoin to ganger. Det var forsøket på dobbeltbruk, dobbeltspending. Altså, alle må vite om alle transaksjoner, men det er heller ikke nok. Tidsstemplingen i bitcoin den beviser at data må ha eksistert før et visst tidspunkt for å kunne bli en del av den hesken. Og hver tidsstempling inneholder da forrige tidsstempel i hesken. Og her har vi òg IKEA. IKEA og tidsstemplinger. Tiden i disse tidsstemplingene det blir oppgitt i det som blir kalt Unix-tid. Og Unix-tid det er antall sekunder fra 1.1.1970. Høres det jo merkelig ut, men Unix ble jo skal vi si, oppfunnet på i 1970. Og derfor ble Unix-tid sett til 1.1.1970. Så antall sekunder fra 1.1.1970. Her har vi tilbake til ja, tidsstempling. Altså den første bitcoin-transaksjonen i den første bitcoin-blokken er jo et godt eksempel på en slik tidsstempling. Sant? Der tittelen på en avisartikkel blir kopiert og lagt inn i en del av transaksjonen. Så da beviser at bitcoin iallfall ikke kunne eksistert før den datoen. Og her var koden i den aktuelle blokken av transaksjonen. Så var det proof of work. Vi skal bare så vidt berøre det nå og ta det i mer detalj i neste økt. For dette er ganske skal ikke skremme noe, men dette er jo ganske på en måte ganske komplisert. Og samtidig er det nøkkelen til å forstå hele systemet. Den ligger jo i å forstå hvordan fungerer proof of work sammen med resten av systemet? De skjønner nå forhåpentligvis i grove trekk hvordan en bitcoin-transaksjon fungerer. De skjønner òg forhåpentligvis i grove trekk hvordan blokker da er en samling med transaksjoner. Og blokken blir da hekta på i stadig voksende blokkjeder. At til sammen da, så danner det da alle transaksjoner fra bitcoin ble tatt i bruk 3. januar 2009. Så er denne arbeidsbeviset på utført arbeid, proof of work. Vi har et problem når vi tar vekk den tjenaden i midten, eller om du vil den tiltrodde tredjeparten i midten. La oss kalle det en bank, da. Når vi ikke lenger har noen i midten vi kan stole på til å avgjøre hva som er rett og feil, så
Så må vi finne andre metoder. Her er det spørsmål. Hvem skal få lov å skrive bitcoin-transaksjonene inn i historien? Det vil si lagre bitcoin-transaksjonene i blokket som blir lagret på blokkida. Det kunne jo ha vært en bank, men da besvant jo hele poenget i så fall. Jeg kan vel heller ikke peke ut en bestemt person og organisasjon. Da er vi jo tilbake i samme utføre. Men hvis vi kunne hatt en eller annen tilfeldig trekning, så begynner vi å nærme oss noe som ligner bitcoin. Altså, la oss si at vi prøver å få til et lotteri her, der vi er 100% sikre på at det er tilfeldig hvem som blir trekt ut. Dette er ekstremt viktig. Og så er det et problem med datamaskiner. Er det en ting datamaskiner er dårlig på, så er det tilfeldighet. Det høres jo løye ut, men de er så pass enkle at da å få deg til å gjøre noe tilfeldig. Vi må prøve å finne en metode som beviselig er tilfeldig. Og i bitcoin så er den tilfeldige metoden og den tilfeldige trekningen, om du vil, det er å finne et svar på en matematisk oppgave. Og den matematiske oppgaven, den går ut på å rekne ut en hashverdi. Vi vet at en hashverdi, en hashfunksjon, det er å ta en tilfeldig samling bokstaver og tall og lage da et vi kan forenkle seg et fingeravtrykk. Da fingeravtrykket er egentlig en fast lengde og en samling bokstaver og tall. Det som ser ut som bokstaver og tall, det er egentlig et stort tall. Oppgaven i bitcoin, det er som følger. Du skal ta du skal forberede neste blokk i systemet. Da skal du ta et visst antall transaksjoner som ligger og venter. Det kan være null. Du trenger ikke ta noen transaksjoner, men som regel gjør du det, for de vil jo også ha gebyr. Du samler sammen så mange transaksjoner som du ønsker, så du har også da mange plass i. Pakker deg inn i en blokk, og så begynner du å rekne på en hashverdi av den blokken. Og oppgaven er at du skal finne fram til en hashverdi som er mindre enn en oppgitt verdi. Den skal ikke være nøyaktig lik, den skal være mindre. Og da er det beviselig bare en måte å finne ut av på, og det er å prøve nesten uendelig mange kombinasjoner. Den hash-verdien, den hash-funksjonen, for å si det slik, den heter SHA-256, SHA-256. Det står for Simple Hash Algorithm, tror jeg, 256. Og 256 da er da en betegnelse på hvor er lengden på den hashen som du får ut. Og den er da 256 tegn lang. Og 256 er da i, da er det uttrykt som binær tall, altså 256 tegn som enten er 0 eller 1. Og hvis vi prøver å rekne ut to opphøger i 256, så da er antall mulige kombinasjoner, antall mulige verdier, altså utfallsrommet om du vil, og den hashen,
så er det et avsindig stort tall. Jeg husker ikke nå hvor mye det er. Det er et eller annet 10 opphugger i 70. Jeg skal finne fram til det til neste gang, men det er et ufattelig stort tall. Det er ufattelig mange mulige verdier. Så her er konkurransen bare å sette i gang, pakke sammen i ny blokk, begynne å regne på mulige hash-verdier. Og så vet jeg kanskje, vet jeg ikke, vi har kanskje ikke gjort noen hash-funksjoner, vi lytter så på det også, men i alle fall, kjennetegnet med en hash-funksjon er jo at to ulike input-tekster, eller verdier om du vil, gir helt ulike hash-verdier. Hvis du tar en setning, så har for eksempel et komma i seg, regner ut en hash, og da fjerner du, tar du vekk bare komma da, men resten av teksten er samme. Du får en helt annen hash-verdi. Så bare en bitte liten endring i input gir store utslag i output. Det er et kjent kjennetegn ved en hash-funksjon. Det er en god hash-funksjon, som vi sier da. Et annet kjennetegn, eller også om du vil, krav til en god hash-funksjon, er at to ulike tekster eller input-verdier kan ikke gi samme hash-verdi. Da får vi det som heter en hash-kollisjon. Det vil jo være katastrofalt, egentlig. Det må ikke skje. Sannsynligheten for det må være minimal. Det er også viktig for en hash-funksjon. Så det som blir gjort da av disse her såkalte graverne, miners, de som da samler sammen transaksjoner til blokker og konkurrerer om å få lov å lagre den neste blokken på blokkjeden, de setter i gang og regner på hash-verdien av den nye blokken som de har satt sammen. Så vet de at hvis ikke de må jo forandre et eller annet i den blokken for å få en ny hash-verdi. De regner ut hash-verdien av blokken. Først setter de sammen transaksjoner. Og i den blokken så er det også noe som heter block header. Så er det en slags metadata i den blokken. Det skal vi også se på neste gang. De må jo da, hvis de ikke treffer på første forsøk, og det skal jo godt gjøres da, de skal som sagt finne en hash-verdi som er mindre enn oppgitt størrelse. De treffer ganske sikkert ikke på første forsøk. Da må de forandre et eller annet i den blokken for å få en ny hash-verdi. Og der gjør de forandrer jo da en verdi her som heter nonce, som er på en måte det er bare et tilfeldig tall som er lagt inn i så en del av den bitcoin-headeren, for at du skal ha noe på en måte variere for å få en ny verdi. I dag er det så ufattelig mange verdier som blir regnet at den nonsen er heller ikke nok til å få variasjoner. Så de driver jo og trikser litt, de som da driver med rekneoperasjonene, og justerer litt på tidspunktet sant, for å få nye hash-verdier. Ja, det er mange ting de kan da vri litt på for å få nye verdier. Og som sagt, de skal bare fram til en verdi som er mindre enn oppgitt størrelse. Og det er bare én måte å finne den verdien på. Og den metoden heter prøving og feiling. På dataspråket heter det brute force, rå makt, rå kraft. Og her kommer da proof of work inn. Det er dette som er arbeidet i bitcoin. Dette som er kravet. Du må bare regne gjennom uendelig mange ganger. Og til slutt så er det jo noen som da finner en verdi som tilfredsstiller kravet. Det er ikke en eksakt verdi. Det er en verdi som da er mindre enn oppgitt krav. Og det kravet heter vanskelighetsgraden i systemet. Bitcoin difficulty. Og dette skjer i gjennomsnitt hvert 10. minutt. Og dette systemet regulerer seg selv. Sånn at hvis det er mange som deltar i dette kappløpet,
Så blir det jo regna ut flere like hashverdier per sekund enn om du får. Og da vil du jo finne den verdien tidligere. Flere som prøver, til kortere tid går det før noen finner et rett svar. Og så er bitcoin laga slik at ca. hver 14. dag så blir vanskegraden justert. Da ser systemet på ja, hvor lang tid har det nå tatt i gjennomsnitt å finne de siste 2000 og et eller annet blokker. Har det tatt i gjennomsnitt mer enn 10 minutter, da er det tydeligvis for vanskelig. Da må vi senke kravet. Har det tatt i gjennomsnitt kortere tid nå de siste 2000 blokkene, kortere tid enn 10 minutter i snitt, da må vi skru opp vanskeligheten litt. For det skal i snitt ta ca. 10 minutter. Slik regulerer systemet seg selv, selvregulerende. Denne måten å lagre transaksjoner, for så vidt ikke godkjenne det, fordi i første instans så blir jo transaksjonene, når transaksjonene først blir sendt ut i Bitcoin-nettverket, så blir de sjekket av alle Bitcoin-nodene. En del slike enkle sjekker. Og så blir de pakket sammen og graverne samlet i blokk, og til slutt finner en av graverne en verdi som tilfredsstiller kravet. Den som finner den verdien, den annonserer med en gang at jeg har funnet svaret, og så sender han ut svaret sammen med blokket, egentlig. Litt annen måte. Vi kan si det slik fordi det er lettest å forstå. Og det som er genialt med hash-funksjoner er på denne måten og denne proof of work, er at det er forferdelig vanskelig å finne fram til rett svar. Og samtidig er det bare så enkelt å sjekke at det svaret er rett. For å ta en hash av den blokket, og da sjekker du for da resultatet som graveren påstår, det er gjort på under et millisekund. Det er kjempekjapt. Så det er voldsomt kjapt å avgjøre at ja, dette stemmer. Den graveren som påstår at han har funnet verdien, han har rett. Og han får da 12,5 nye bitcoin pluss gebyret ifra de transaksjonene som han har samlet i blokket. Og i det øyeblikket en graver har annonsert at han har funnet verdien, og den er akseptert for nettverket, i samme øyeblikk så er kappløpet i gang igjen. Det er heseblesende systemet dette her. Det blir helt anpusten av å tenke på det, men nå er det heldigvis maskiner som gjør jobben her, og fikk at vi har slappet litt av. Men maskinen, de står på. Så med en gang er en ny blokk annonsert og godkjent, og her er det snakk om ikke millisekunder engang. Her må det skje fort, for det er det om å gjøre så fort som mulig. Sette i gang og rekne på neste blokk. Så her, dette er et evig kappløp. Men den eneste måten du kan lure dette nettverket på, la oss si, vi tar tilbake til forsøket Alice prøvde på, bruker samme bitcoin to ganger. For at det da skulle være mulig, så måtte hun ha hatt så mye reknekraft at hun var sikker på å vinne i de fleste, altså mer enn 50% av reknekraften, slik at hun hadde sjanse til å dominere den proof of work-metoden. Da hun kunne gjort da, ja, vi kommer nok inn på det, men da hun kunne gjort da, hun kunne brukt sine egne bitcoin to ganger, eller flere ganger. Hun kunne ikke ha tatt andre sine bitcoin, det er jo viktig her. Hun kunne bare ha brukt sine egne bitcoin flere ganger. Det hun også kunne gjort, hvis hun da kontrollerte storparten av kraften i systemet, så kunne hun jo også ha blokkert andre transaksjoner.
Det hadde bare vært liggende, da. Slik at du for eksempel bare finner egne transaksjoner eller nei, bestemmelser før gikk gjennom. Det er den måten hun kunne svindle systemet på. Men da måtte hun ha hatt mer enn halvparten av regnekraften. Og hvis vi tenker oss at hun hadde lyst til å gå tilbake i historien, i bitcoin-historien, og gjøre om en tidligere transaksjon, så måtte hun ha regna gjennom alt sammen fra det tidspunktet på nytt. For hvis hun gjorde en endring i, la oss si, 10 blokker tilbake, da, og forandra en transaksjon der, så ville den blokken fått en ny hash-verdi. Vil ikke lenger ha stemt med det som er oppgitt i den etterfølgende blokken. Dermed måtte hun regne ut på nytt en ny hash-verdi. Og hun måtte ha gjort det med den vanskegraden som da var oppgitt i den blokken. Hun kunne ikke bare ha funnet en tilfeldig verdi, hun måtte ha tilfredsstilt kravet på nytt. Samtidig så hun skulle prøve å holde forspranget på nye blokker. Så en kjempejobb å skulle prøve å lure systemet, og ikke minst å prøve å gå tilbake og lure systemet. Det vil kreve enorme mengder regnekraft. Og derfor er bitcoin så sikker for det, fordi så store ressurser er satt inn på å konkurrere om de nye bitcoinene. Det er jo klart at det er jo motivasjonen til graverne er, la oss være ærlige her, motivasjonen deres er ikke å hjelpe systemet til å være ærlig og oppføre seg ekkelt. Vi kunne jo håpe at det var nok til å sikre systemet. Men bitcoin er faktisk konstruert for det motsatte. Bitcoin er konstruert på en slik måte at det går ut fra at her er det alltid noen som prøver å lure systemet. Du kan ikke stole på noen. Eller som du måtte si det, da. Men bitcoin er konstruert med tanke på at her er det uærlige sjeler ute, og de prøver å svindle deg. Og bitcoin er laget slik at det skal være så vanskelig for deg å få det til. Her er det ikke det gode i mennesket som blir for så vidt stimulert. Her er det egeninteresse og, om du vil, grådighet. Men det høres jo også negativt ut da. Men systemet appellerer ikke til graverne, altså miners sin godhet. Det appellerer til deres egeninteresse og interesse om å tjene mest mulig penger. Så slik sett så er dette et 100% kapitalistisk system. Driver fram av egeninteresse. Slik er det bare. Ok. Da var så langt som jeg vil gå i dag. Og da vil jeg nok ta opp at både transaksjonsdelen For dette er jo Nå er vi jo på en måte i kjernen av bitcoin, og vi må forstå dette her. Mulig at de alt har for styret, at jeg bare driver og maser om det. Men jeg er ikke så helt sikker nå. Vi må se litt mer på transaksjoner, og det skal vi gjøre med en slik block explorer. Og så må vi òg repetere grunndiktene her, proof of work, fordi den er så viktig for å forstå systemet totalt sett. Så det skal vi gjøre neste tirsdag. Da er det bare å glede seg. Og så sier jeg bare takk for denne gang.